Cześć, witaj na kanale Language Learning. Zapraszam cię na kolejną lekcję języka norweskiego. Jeżeli spodobał ci się nasz film, zasubskrybuj nasz kanał, skomentuj oraz zostaw łapkę w górę. Jeśli chcecie pomóc w rozwoju naszego kanału, możecie dołączyć do osób, które nas wspierają. Serdecznie dziękujemy. Słuchajcie, zanim zaczniemy, chcielibyśmy serdecznie podziękować wszystkim subskrybentom, a w szczególności osobom wspierającym, to właśnie dzięki Waszemu wsparciu możemy dalej rozwijać nasz kanał i tworzyć nowe lekcje. Dziękujemy. Regał na książki. Enbu

Én vask. Én vask. Én vask. Én vask. Da, valga, Denne vasken er skitten. Denne vasken er skitten. Denne vasken er skitten. Gnastko. En stikkontakt. En stikkontakt. En stikkontakt. En stikkontakt. Ikke la laderen i stikkontakt, Nei, stikkontakt. Nei, stikkontakt. Nei, stikkontakt. Ikke la laderen i stikkontakt. Ikke la laderen i stikkontakt. Ikke la laderen i stikkontakt. Mal et bilde for meg. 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 Shafa. Et garderobeskap. Et garderobeskap.

Vi skal spise middag på spisestuen. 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 Én pute. Én pute. Én pute. Løft opp puten og legg den på senga. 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 Et underlaken. Et underlaken. Et underlaken. Et underlaken. To jest Dette underlaken er skitten. Dette unn-laken er skitten. Dette unn-laken er skitten. Dette unn-laken er skitten. Tom klipper en hekk. Tom klipper en hekk. Tom klipper en hekk. Tom klipper en hekk. Sa du? En trapp. En trapp. En trapp. Én trapp. Vær forsiktig på trappen. Vær forsiktig på trappen. Vær forsiktig på trappen. En bokhylle. En bokhylle. En bokhylle. En bokhylle. En vask. En vask. En vask. En vask. En stikkontakt. En stikkontakt. En stikkontakt. En stikkontakt. Et bilde. Et bilde. Et bilde. Et bilde. Et garderobeskap. Et garderobeskap. Et garderobeskap. Et garderobeskap. En spisestue. En spisestue. En spisestue. En spisestue. En pute. En pute. En pute. En pute. Et underlaken. Et underlaken. Et underlaken. Et underlaken. En hekk. En hekk, en hekk. en hekk. En hekk. Én trapp. Én trapp. Én trapp. En trapp.